forventer du fra i kveld? Nei, jeg forventer at det skal bli en veldig spennende kveld. Jeg har ikke vært på dette tidligere. Vi har hørt mye bra fra Trondheim og de som var her på uken 12. Så jeg gleder meg veldig til Neverland også. Dette her var jo også veldig hyggelig og lærerikt for de som ikke har lagt så mange drinker før. Gode drinker? Ja, gode drinker. Litt kunnskap om hvordan man lager det. Ja. Beskriver hva du drikker? Ja, dette heter vodka bramble. Da har vi litt is og litt vodka oppi, vikingfjord. Og så har vi shaker det hele sammen, sammen litt sånne her smakstilsetninger, litt usikker på hva det var. Og så har vi bjørnebær på toppen. Så har vi shaker det sammen, og det ble veldig godt. Veldig godt. Whisky og apelsin og